I 2015 så vi en økende krise i FNs fredsbevarende operasjoner. Generalsekretæren han satte ned et høynivåpanel for å se på det her, og vi på NUPI vi fungerte som et reisebyrå som arrangerte konsultasjoner rundt omkring i verden, og samtidig kunne legge våre forskningsinnspill inn på bordet. Og vi er sikre på at det vi kom med av innspill på grunn av hvordan vi jobbet, det ble med i den endelige rapporten og anbefalingene som ble gitt til medlemsstater og til generalsekretæren. Forskning funker.